duvende blod gjennom underlivet mitt. Hver gang du står og vasker skrittet ditt. Jeg fylles av mildhet og fred når jeg vasser i vaginaen din. Og tenk deg, nå kunne jeg trenge en barbermaskin. Og hver gang jeg tør å bade med deg, blir jeg kåt. Der du ligger i vannskorpa og ser ut som en lastebåt. Jeg kjenner et lys gjennom marg og bein. Hver gang jeg må vente i kø bak enhver sjøkaptein. Du prater i vei om universets enorme dimensjoner. Når du tar meg inn i dine tanker om brystoperasjon. Du ler av mine ereksjoner. Og mine baller som er to ladekanoner. Så er jeg heldig. For jeg lov til å dundre løs det beste jeg kan på en god dag. Selv om jeg bare har anleggsmaskinførerfag. Så for alle dere vakre kvinner som holder ut med oss. Tusselader, for det er det vi har blitt. Tross alt bygdesladder er en skål for dere. Skål!